Altså, det jo ikke noen hemmelighet her, at jeg synes jo at Wikipedia med sine frie og åpne, må man si, tilgjengelige informasjon, veien å gå. Så det å lage en slags Wikipedia for grunnskole, mener jo jeg at det vil være en veldig rett vei å gå for å lage læremidler, digitale læremidler og læringsressurser I skolen. Og om det kan bli en del av et fremtidig NDLAG, så hadde jo det passet meg helt ypperlig.